Nordmann Jon Olav Sand toppsjefen I Eurovision. Han har mer enn 1250 frivillige og ansatte under seg, som alle skal hjelpe til med å dra dette sirkuset sammen. I kveld den store andre semifinalen, der to nordmenn skal I gilden. Likevel så tok han seg tid til å prate med oss. Jeg trives veldig bra. Det jo det ikke så lenge til vi skal på lufta med den andre semifinalen. Og jeg kjenner jo liksom at tension blant delegasjoner og deltakerne, det blir litt, det litt, litt nerver ut og går nå. Jeg veldig rolig. Jeg vet at vi kommer til å ha bra show I kveld. Teamet som har produksjonen forberedt, artistene forberedt. Det veldig sånn solid ramme rundt dette på TV-produksjonen, så jeg tror det skal gå bra. Så det stemmer? Nei, vet du hva? Jeg har en sveitsisk mobiltelefon, og den kan ikke stemme I Danmark, så det blir det blir ikke noe stemme dessverre fra meg til Karl Espen, men jeg ønsker lykke til. Ja, det en flott fyr og en veldig flott låt.